Jeg befinner meg nå i hjertet av Bergen. Kanskje det mest bergenske stedet i hele byen. Nemlig Bryggen! Bergen offentlig bibliotek, som mange andre bergensere, er opptatt av å finne ut hva som skiller bergensere fra andre nordmenn. I Barnas bokpris så inviterer vi bergensbarn på 6.–7. trinn til å være med og stemme fram bergensbarnas favorittbok. Hvem som vinner Barnas bokpris 2022, det får vi ikke vite før i januar. Men er du lærer på 6.–7. trinn på en skole i Bergen, kan du nå melde på elevene dine ved å sende en e-post til bokpris@bergenbibliotek.no.